jobber i Atea. Vi er et stort norsk IT-selskap. Vi samarbeider faktisk med Avo Consulting Svar, så vi er også et konsulentselskap da. Kort om meg selv, og dette er ikke en skryte-CV, men dette er for å vise at Atea er et selskap du begynner i, og så blir du værende. Jeg begynte som deltidsansatt, og så er jeg står og pakker kasse der oppe. Da var jeg siste år på Admorg, jeg drev og skrev master om whistleblowing, eller varsling, som dere sikkert kjenner til. Og fikk da etter hvert jobb i Atea som prosjektleder, og har da jobbet med masse forskjellige ting i Atea, og sitter nå da som det som heter konsulentdirektør i Vest, og leder de 150 konsulentene liksom, som vi er her på Vestlandet da. Så det er en fantastisk gjeng, og en fantastisk plass å jobbe. Når vi står opp om morgenen, det gjør vi, i hvert fall mandag til fredag, for å bygge Norge med IT. Altså det er det som det vi har lyst til å drive på med. Da. Og på samme måte så av oss er det masse eksempler, og det er jo det som er viktig for dere samfunnsvitere, å forstå hvordan teknologi påvirker samfunnet. Det er helt vanvittig. Ta korona nå, da stengte hele Bergen kommune ned. Et av de store problemene kommunen fikk var jo bystyret. Og er det noe som vi trenger under korona, så er det at bystyret fungerer, og demokratiet faktisk går sin gang. Skal demokratiet gå sin gang, så må folk møtes. Det går ikke i korona. Da er det i løpet av 2 uker, så har vi fått opp en Teams-plattform, som gjør at denne gjengen her kan møtes, og demokratiet i Bergen kan gå sin gang. Da. Hvis dere tror Friele er i stand til å komme seg på Teams, så er ikke han det. Vi måtte sende ut en mann med både PC og munnbind og handsker for å få dette til å fungere. Da. Men ja, på det meste så tror jeg var det 12 konsulenter som satt og hjalp og tok imot liksom, ja, om du må trykke på enter og du må trykke på linken og på den nivåen der. Så det var kjempekjekt. Ellers, er det alle som studerer da samfunnsvitenskap her? Absolutt alle, så kjekt. Det er masse forskjellige ting vi har gjort her i Bergen, og så vi kunne gått på en runde her, men altså når dere tar bybanen nå, billettautomatene er levert av oss. Når dere tar buss med tide, så er bussene vasket gjennom en vaskehall-app som vi har laget. Når dere logger dere på siden til Bergen kommune, det går via brandmurer sånn som vi har levert. Da. Så det meste rundt omkring her er offentlig, og sånn, så står det en eller annen form for teknologi levert av Atea. Det synes vi er kjempespennende. Det er jo derfor vi snakker om at vi bygger Norge med IT. Norsk selskap, vår er i 50 år, mer enn det. Veldig stolt av det. Vi startet med 2 mennesker bort på Damsgården her. Og har etter hvert fått kontorer da, i Norge, Sverige, Danmark, Finland og Riga. Da. For den som vil hjem til mor når den er ferdig å studere, så er det fullt mulig å få jobb i Atea. Dere ser det kontor overalt. Og det er for vi ønsker å være nær kundene våre, og nær der det skjer. Da. Grunnen til at jeg jobber i Atea fortsatt, etter å begynne der i 2007, og har ikke tenkt å slutte med det første, er at vi ønsker å være the place to be, og det er for de ansatte, det er for leverandørene våre, og det er for kundene. Og denne smeltedigelen som Atea har greid å være i mange, mange år, gjør at det blir helt unikt. Microsoft, Dell, Apple, alle de store, kommer til Atea for at de vet at det her kan vi ha butikk med kundene våre. Kundene våre kommer til oss, for vi har de flinke folka. Og da får du denne smeltedigelen i IT-bransjen, som gjør at det blir en veldig, veldig attraktiv kjekk plass å jobbe. Da. Og så lovte jeg at vi skulle snakke litt om bærekraft. Vi har fått 10 minutter, så det går litt fort det her. IT-bransjen er en versting. Det er helt forferdelig hva klimaavtrykk egentlig IT-bransjen etterlater seg. Det er et tonn med innsatsfaktorer som er ting og tang da, som er innenfor å bygge én PC. Og dere kan nok tenke dere hvor mye avfall det egentlig er nå. Så det er ekstremt viktig at vi får tatt i retur IT-utstyr som vi faktisk leverer ut der. Vi står for 2% av strømforbruket i verden, så klart det er ekstremt viktig at vi bruker de IT-løsningene som er der ute til fornuftige ting. At vi slår det av når vi ikke trenger det, og så videre og så videre. Så her er et vanvittig potensiale, og Atea da, som en stor aktør ønsker å ta et samfunnsansvar her, og jobber virkelig systematisk med det her. I verden nå så er vi 3 år på rad
uansett bransje kåret til topp 1% mest bærekraftige selskapet. Og for samfunnsvitere så er her noen ganske interessante jobber. Så vi har folk som jobber fulltid med bærekraft. Det eneste de er på fra 8 til 4 hver eneste dag, så går de på jobb og sørger for at vi lærer opp kundene våre til å spørre bærekraftige anbud, og at vi oppfyller de bærekraftskravene som vi skal ha. Vi har besøkt gruven i Kongo for å sjekke at ting er som det faktisk skal være. Det er en vanvittig jobb rundt det her, og som vi er veldig stolte av at vi har fått til. Hvis en ønsker å jobbe i Atea, så er det graduate-programmet vårt, så kanskje er den enkleste måten inn da. Og der kommer det ut nå hvert år, og vi tar inn, det varierer litt fra året til år, men her tar vi inn nyutdannede studenter som har fullført bachelor- og mastergrader. Da er du inne, altså du blir fast ansatt, og du havner inn i et program der du blir sertifisert opp innenfor de teknologiene som vi ønsker å jobbe med da. Superkrevende program. Folk snakker om at de jobber 12, 13, 14 timers dager. Altså, det kreves litt, da. Men jaggu så lærer du masse også når du er der. Da. Og da sendes du til Oslo på Microsoft University hvis det er Microsoft-ting du vil jobbe med, eller du sender en annen plass hvis det er Cisco-produkt, og så videre. Så det er en fantastisk mulighet for å komme seg inn i bransjen. Da. Og så er ikke det kun IT-konsulentjobber, som sagt. Altså, det er 1700 ansatte i Norge, så er det ganske mange forskjellige jobber, altså. HR-jobber, lederjobber, prosjektlederjobber, så det er masse forskjellige muligheter der ute da. Så, men som sagt, dere er heldige med tanke på når dere går ut i arbeidslivet. Så det er en vanvittig trøkk etter folk. Altså, vi trenger folk i de fleste bransjene også. Så veldig godt tidspunkt å bli uteksaminert på de neste årene. Så det er et tips jeg gir til alle studenter. Lag dere en LinkedIn-profil. I Atea har vi 4 fulltidsansatte mennesker som sitter og tråler LinkedIn og leter etter flinke folk og talenter. Så start og lag dere en LinkedIn-profil. Legg meg til. Det er en veldig fin måte å bli kjent med Atea på. Da ser dere hva vi jobber med og hva vi liker. Legg ut bilder fra sånne seanser som det er her. Vi legger ut prosjekter vi holder på med. Sånn. Så det kan være en grei måte å komme i kontakt med arbeidslivet på. Da. Og så skjønner vi at den profilen kanskje er tynn, for den kanskje bare har jobbet og studert et år og noe greier, men da er du der ute, ikke sant, og får med deg det som skjer. Vi har også en egen podcast, teknologi og mennesker. Følg gjerne den, altså. Der diskuteres hvordan teknologi treffer samfunnet og masse interessante tematikker der, altså. Så det var vel det jeg hadde tenkt å si på mine 10 minutter. Er det noen spørsmål?